mehr, aber... Tester den her. På Doom Eternal så er liksom Nightmare den vanskeligste graden man vil spille. Hey. Nivå 3. Takk for sub, bro. Jævla nerd, bro. Dette her er så jævlig deg spill, egentlig. Det er så mye testo. Sånn dum, sånn har ikke jeg lyst til å ha generen i midten. Jeg måtte bare teste. Nei, takk for nivå 3. Det er sykt. It's time we meet in person. My office is on the second floor of this facility. Men Doom Eternal er litt, litt kulere da. Det er litt mer en movement og sånn. Men det er jo ganske fett det her også. Okay. This vast state-of-the-art research designed for production safety uses cutting edge demonic presence at high safe level. Lockdown in effect. Og se her, ja. Secret, eller noe? Lelo. Secret, tror jeg. Sånn som vi kan ha gått her, da. Ok, der er rocket på 6, nei, 5. Å, jo da. Det gikk. Alle. Er det nuk? Ja. Automap downloadet da. Da ser jeg alt da. Da er det ikke noe stress. Så der er det ikke noe stress. Lockdown. Disengage. Så får du masse sånne oppgraderinger og sånn utover spillet, ikke sant? Våpen og sånn her. Nå kan jeg ta mer liv. Yes. Dobbel opp, og det får du etter hvert. Som det er noe mer. Advancing enough applicants, and our faith is nothing without believers. We cannot conduct our work without them. Then what kind of work is it that you're doing, Olivia?
I haven't seen a report from your team in months now, have I? Can I trust that you can maintain your distance and control of the situation? Of course. I believe in our work, but in order to make progress, we will have to make even greater sacrifices. This isn't progress, it's madness. The board understands the peculiar nature of your work, and no one is in the dark on what those sacrifices mean to mankind. But your judgment is no longer. Jeg har lyst til å endre litt på mappingen, ass. I stedet for 7. Den kan være der. Chain gun. Super shotgun. Tar den der. Chain gun, fuck den. Jeg considerer det sound. Ok, da har jeg litt mer kontroll. Klippare. Kan se det etterpå. Jeg blir alltid å se på klippa etter når jeg har dødt dem. Da blir det krig. Nice. Amen. Se over her. Det ser ikke ut som jeg kommer noe sted. Berserk, ok. Altså, i Doom så er du bossen, og musikken er din bossmusikk.
Jeg elsker det spillet her, ass. System update. It is a prototype of our interdimensional tether, a means for me to pull you back from hell. I'm sorry for the jolt, but I didn't think you'd allow its installation voluntarily. I'm Dr. Samuel Hayden. I have supplies in my office. This way, please. The destruction of the Argent Tower is devastating, but I am committed to helping you close the portal. All of our work and understanding of their world is derived from the inscriptions on a large stone artifact we pulled from hell in the earliest days of the program. We call it the Helix Stone. It is our most closely guarded asset. Olivia was obsessed with it. From it, we learned how to manipulate Hell's energy, bend it to our will, take advantage of their resources. It also led us to you. The Helix Stone showed us how to harness the power of the well. I believe it will show you how to shut it down. For years, Olivia has kept the Helix in her private office in the Lazarus Labs, which is only accessible through a secure elevator from the Advanced Research Complex across the chasm. Your affinity for guns is apparent. I'm confident you'll find something useful there as well. Cool, bro. The service elevator is at the end of the hall. Så krig. Kjører på.
Easy, man. Brukte ikke den der engang. Hvordan er det jeg kom med... For det er noe et eller annet her borte. Men det er inn der jeg skal. Jævlig, ja. Shields. Det her jeg skal egentlig, så jeg hoppet forbi det andre. Nå kommer jeg meg ikke opp igjen. Eller? Ja. Ah, du! Møkk. Så de der huene bare spawner evig dem. Ringe på. To sek. Armed with a heavy assault rifle, limit all targets before the timer expires. Movement is only permitted for 3 seconds following the kill. Okay. Jo,
det var lett. Hvilke rundene jeg har egentlig, hva jeg har nå. Den nice. Hey. Åh, fy faen, for noe dritt. Line, man. Her hopper jeg skal, kanskje? Hopper jeg over masse, da. Ja, for det må, ja, jeg ser det, jeg må over på andre siden her for å hente den ene greia. Lurer ikke en luring. Siege mode. Baby, oh, god damn. Hur är läget? Oppgraderer den drittgunneren, ja. Sånn. Skyter den litt fortere. Ja.
Blir det noe taco på det etter hvert? Så det ingenting her inne? Jo, det secret der. Scan failed. Access denied. Yellow security clearance required. Så jeg må finne yellow keycard som jeg garantert har gått forbi. Sånn light greier. Nei, jeg kan skyte gjennom. Weaponizing demons.
Nå er det lete møkk. Nei, det står faktisk. Det en sånn annen questmarker her. Corpse upper torso acquired. Morning, Dr. Peters. Hva dette? Unauthorized personnel confirmed. Expulsion to commence in 5, 4, 3, 2, 1. Ja, men gikk... Hva faen? Biometric mismatch detected. Scanning. Unauthorized personnel confirmed. Expulsion to commence in 5, 4, 3, 2, 1. Så jeg skal gjøre noe mens det her skjer. BFG, the big fucking gun. BFG 9000 is a weapon with massive power that is accessed by pressing T. God damn. That's some crazy ass whip.
Use the pistol to weaken and then glory kill 8 imps before the timer expires. They must become more glory kill friendly due to high damage resistance. Kommer ikke til å bruke den uansett nå. Tror jeg. Nei, jeg feiler. Nå har jeg greid den. Ok, nice. Jeg liker ikke det huden, ass. Åja, det er noen krig just det der.
skjoldfolkene er litt annoying. Må ha litt mer ammo, som vi bruker mot forslaget. Demonic presence eliminated. Lockdown disengaged. Secrets. Det var ganske bra mission det. Find the healing stone in Olivia's private archival lab deep within this facility. Few have ever seen the stone. But if you came to us for a reason, you might be able to see something in it we haven't. It is not a mistake that he has come into our possession. The demons prophesied his return. If he awakes, it could jeopardize the entire mission. For he is the only... Siphon grenade? ...on the initiative to weaponize the demons. Report to the chapel at 14 hours. One who can stand against them. Hvordan bytte jeg equipment da? Det jo... Noe jeg ikke vet. F1 og F2, det funker ikke. Hologram? Prøver den siphon-grenaden. If you're losing faith, do not influence others. Be strong and accept the consequences. Secret. Oi. Åja, det er sånn full liv. Eller mer enn full liv, faktisk.
må jeg egentlig opp dit? Nei, jeg må vel ikke det. Da skjønner jeg ikke hvorfor det er en secret, for da ville du finne den andre. Ja, vi kjører. Hva er det? Åh, wow, det er BFG ammo. Ok. Get it. Hva er det her? Paste. Volunteers are currently meeting for the UAC's exciting new resident research program. Expand your potential, experience something new, and go beyond. Begynner å skjønne litt hvor secrets er etter hvert. Noen ganger rart da. Så fire sånne. Hva er det vi har her? Grab ledges faster. Ja, sure. Hva med våpen da? Jeg trenger liksom ingen andre ting her, men stun bomb, sure. Kanskje den bra? Hva med den andre?
Hva er det for noe? Boom. Jeg gikk forbi nå. Nå kommer jeg meg inn dit. Tydeligvis nedenifra, eller? Kanskje jeg må tilbake igjen. Der, vet du. Map, det jævlig nice. Ok. Eneste måten å komme inn her på er... Det ser ut som at det er nedenifra, da. Det må være tilbake enn der jeg var. Dit herfra. Faen for noe møkk, ass. I don't know. Åh, det er ned. Sikkert. Ned et eller annet sted.
Remote presence will not save you. Lockdown. Damage nå. Jeg glemmer alltid å ta de paradoxa. Ja. Fikk dere etter en tid. Power-up. Se på den neste shitet der da. Oi, mange av dere jo. Glemt å ta power-upen igjen. Lockdown disengaged. Her det noen secrets. Ah, jeg kan bare gå rett gjennom her. Der, illusjonen av vinduet her, se. Det ser ut som vinduet, liksom.
Nasimetna, Kryos Elidma, and Matt Dillak. Creon Hash, Olden Nivinu. Tydeligvis et eller annet jeg kan finne her. Så tryhard. Alle secrets, det skjer ikke, ass. Men det er noe ned også, faen ass. Priority access only. Authorization required. Authorization required. Ja, skal sikkert tilbake igjen hit, for det er den der greia der jeg er her for, så... Tomb. Please, we can overcome this. I promise. The gate will be opened as planned. Health. Tipper det er noe med de der armene her. Access blocked. Den her er rød. What the? Kan jeg bare gjøre sånn? Nei.
Er jeg dum, eller hva er liksom... Access blocked. Altså, den der er rød, så jeg vil jo tenke at det er noe med den, men... Access control station connection link active. Safety clamps engaged. Ja, her er det rød. Ok. Aha. Det var bare en secret da. Here's the deal, I'm the best there is, plain and simple. I mean, I wake up in the morning, I piss excellence, and nobody can hang with my stuff. Må laste ned Doom. Det jævla kult, ass. Men, nå jeg litt støkk, da. Access control station active. I am noob. Jeg var sikkert bare her inne og ikke trykket. Ah, ja. Dur ut ordentlig her, så blir vel hovedet snø back. Alright, man, we preach. Koser deg. Men hvis du skal kjøpe Doom, så burde du kjøpe Doom Eternal. Selv om det spillet her også er bra. The Crucible. That's what she was looking for. Vega, did you get the location? Yes. It is located in an uncharted region of the Titan Realm. Bedre, but we'll need to rupture another Argent accumulator to create the portal. The only accumulator in this sector is in specimen CD-587. You're going to have to remove it. Once you've extracted the accumulator, it will become unstable. The ruptured casing should cause a rift strong enough to send you back to their world. We can determine your point of entry using the tether system I uploaded to your suit. Retrieving the crucible is critical. Without it, we have no way of shutting down the well and closing the hell portal here on Mars. Musikken er like bra da, i begge spillene. Ja, hallo?
Han ble insta... Ikke staggered, ass. Demonic presence eliminated. Lockdown disengaged. Da noen nede. Tydeligvis mer, da. Secret entrance greier, jeg vet ikke hvordan jeg får det, ass. Jo. Er det big fucking gun, eller? Gud, det er skadet etterpå. Så teire! Skal uansett bli ferdig med missionet hvis det skal være noe CS. Thank you.
Det som et rom der nede, men det ser ikke som at det går an å gå dit da. This hellwave will redirect the course of mankind. On this day, we make our contribution to their cause. Our salvation lies with them. I pulled you from that tomb in the Cadinger Sanctum for this reason. I knew she was weak. Our work doesn't come without risks, and I released you from your prison to help mitigate those risks. I knew that in the event of a catastrophe, you'd be the only thing that could stop them. In her security station activation required. Challenge. All the ghosts can use all the research to find in the limit all targets before the timer expires. So if it was a critical and target will not drop the resources and destroy it. Det litt nice da. I hvert fall hvis man skal prøve å ikke dø, spille Nightmare. Her enn på Doom Eternal, ass. Alle sånne ting. Ok, jeg har tre, hva er det jeg har sju av da? Der, ok. Lock on to demons faster, sure. Kan jeg ta pistolen? Nei. Sure. Jeg bruker ikke den så mye nå. Nå, det her jeg skal. Demonic presence at unsafe level. Lockdown in effect.
Drit der nå. Okay. Og så var det så klart quad damage her som jeg ikke brukte. Jævlig. Du var svær. Men jeg doomslayeren. Jag på mig. Ah.
vente. Åja. Ja, men... Åh... Oh. Det er sånn annen hver gang opp og nede. Ok. Kukk, altså. Åh, herregud. De angrepet der var litt kukk. Kul botfight, ass. Damn, son, that's crazy. Det er åtte dine som er ettskudd, men det er ganske. Missa masse. Ja, da var det mission over, ja. Da kan jeg ta save and exit, egentlig.